du vår nye stjerneselger. Du trenger ikke ha jobbet med salg tidligere. Vi I Team Verisure gir deg den opplæringen du trenger for å lykkes. Vi har også høyt fokus på videreutvikling av våre selgere og salgsledere I form av jevnlige salgstreninger, kurs og opplæringsmoduler. Teamene møtes på kontoret hver dag for å ha salgsmøter og treninger. Deretter drar teamene ut for å jobbe. Vi jobber I team bestående av 3-4 selgere og en salgsleder. Nye salgsledere ønsker vi helst å rekruttere internt blant våre selgere, så her det store muligheter for å jobbe seg oppover. Det sosialt, gøy, spennende, utfordrende og lærerikt å jobbe hos oss. Så om du har ambisjoner om å bygge deg en god CV innen salg og ledelse, ambisjon om å tjene mye penger, og du ønsker et fantastisk arbeidsmiljø, vent ikke. Send inn din CV og søknad I dag. Kanskje akkurat du vår nye stjerneselger.